Hei sånn sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny video her med meg i dag. I dag så tenkte jeg at vi skulle snakke om The Sims Mobile. Det jo nå blitt verdenslansert for noen uker siden, og jeg har valgt å ikke snakke om den, noe særlig på kanalen her før nå. For jeg ville veldig gjerne teste ut ordentlig hvordan spillet før jeg ville si noe spesielt på det. Og min første tanke at jeg digger spillet der. Jeg synes det så herlig tidsfordriv. Jeg kan bruke utrolig mange timer i det. Altså det går fort sånn 10-15-20 minutter i hver eneste gang jeg innom der. Og det er egentlig veldig bra da for et mobilspill. Så godt jobba der altså. Ellers så synes jeg at det morsomt å bare sulle rundt i byen og sånn. Men ja, det blir litt sånn at du gjør det samme om igjen, og det kan kanskje bli litt kjedelig, så det kanskje derfor at folk begynner med det, og så slutter med det etter hvert, for det har jeg hørt at veldig mange gjør, at de sletter det etter en uke, to. Så det nok kanskje bare på grunn av det at det blir liksom sånn jobb, og så, ja, det blir liksom ikke noe variasjon i det, så det er i hvert fall min teori da. Og ja, jeg for så vidt enig i den, altså det blir lite variasjon på grunn av det, men samtidig også The Sims 4 også sånn, hvis du tenker over det. I hvert fall når jeg spiller, spesielt da på tidligere generasjoner, så kan det fort bli som spise, sove, jobb, repeat. Og så en gang iblant så må det kanskje være litt sosialt for å få opp den målen der. Og det jeg også har lagt merke til at det veldig enkelt å gå opp i nivåer. Den raser utrolig fort opp. Og du kan låse opp ting etter hvert, sånn at du da ikke har alt sammen med en gang, men da utvikler spillet ditt etter hvert. Og det også synes jeg en sånn artig ting de har lagt til i The Sims Mobile. Det eneste jeg ikke liker med det spillet når du skal inn i byggebonus. Fordi jeg synes det litt dumt at den skjermen tar opp så utrolig mye plass. Og der tenker jeg nok at byggemodusen her nok best hvis du har mobilen med pen. Fordi da med mine fingre, jeg har jo ikke de tjukkeste fingrene, men jeg sliter veldig med å plassere ting der. Ellers så synes jeg det morsomt hvordan de kan få forskjellige historier, og at historien altså, du trenger ikke ha den samme historien på absolutt alle. For eksempel av min første generasjon på de to simene jeg lagde der. Jeg lagde da My Sims Health. Så fikk de da et sånn av- og på-forhold. Det var egentlig utrolig slitsomt, om jeg skal være ærlig. Men det endte jo med til slutt at de gifta seg og fikk et barn. Jeg har nå kommet da på generasjon 2 allerede. Det som egentlig veldig kult i spillet at du kan jukse med tida, hvis du skjønner hva jeg mener. Altså, du får da 30 energi som du da kan bruke. Et sånn her energipoeng, det tar da 3 minutter for deg å få. Eventuelt om du da går da på do, eller dusjer, eller sover, eller går i badekarret, så kan du da få mer energi. Men det jo da en timer på de tingene der da. Men det jeg egentlig ikke helt liker når du for eksempel da skal lage baby, så tar det da 30 minutter uansett. Du kan ikke jukse den siden. Så det egentlig litt kjedelig. Jeg har gått i den smellen noen ganger. To ganger. Det jo også så mange babyer jeg har laget i spillet. At jeg da glemmer av det, sånn at jeg da har så å si full energi, så tenker jeg bare, ja, men da kan jeg bare jukse den tiden på baby. Og så begynner jeg med det, starter å lage baby, og så filler den. Da må jeg bruke simcash. Og det orker jeg ikke. Og det som også litt kjedelig at du får sånne daglige oppgaver som du skal gjøre, men det de samme oppgavene hver eneste dag, så det kan fort bli litt sånn, du får ikke noe variasjon i spillet. Men jeg synes det veldig morsomt at vi da kan dra og besøke venner i spillet. Du kan jo da legge til vennene dine ved å da bruke vennekoder. Og det synes jeg egentlig veldig morsomt at du da kan gjøre. Eller så kan du da dra og besøke vennene dine for å da se hvordan de har det. Og du kan også arrangere eller dra på fester, hvor du da får ulike belønninger. Så det er en morsom sånn, liten sånn tidsfordriv, men det ikke det du kommer til å sitte i flerfoldige timer i strekk med å spille. Det det ikke. Og det som også med det at tomta du får den relativt stor. Men du må bygge den ut etter hvert, og det altså tar, det koster for det første penger, altså ikke ekte penger, men sånn Sims-penger, simlioner, var jo ordet jeg lett etter, brain derp.
du må opparbeide deg muligheten til å da lage flere rom og utvide plassen. Og det som også litt grann dumt når vi da snakker om det, at du kan kun lage firkantet rom. Du kan ikke lage sånn L-formet rom, for eksempel. Det egentlig veldig kjedelig at du har gjort det sånn. Og så det ikke noen mulighet til å se enkelt. Jeg synes det litt vanskeligere til tider å se hvor mye av plassen din som utvidet, hvor du har utvidet. Så jeg skulle ønske at de for eksempel gråa ut litt mer på hva du da ikke har bygd ut når du for eksempel da i byggemodusen. Og det jeg også har reagert litt på at ofte så kommer det da opp en beskjed om at nå jeg skikkelig selvsikker, og så går du da for å da finne noen som du da, eller noe som du da kan da ta sånn selvsikker handling på når du da i sånne hendelser. Og så finner du ingen. Og da blir det sånn, ja, hva du egentlig selvsikker på nå? Og så det ofte at jeg har oppdaget at jeg har fulgt på den selvsikkerhetsbaren, sånn at den da super selvsikker. Men da likevel så får jeg da negativ handling på det, og det skjer veldig ofte, dessverre. Så jeg vet ikke om det en bug, eller om det bare satt sammen slik. Men jeg prøver i hvert fall å knekke den koden der på hvor, når bør jeg egentlig begynne med selvsikre handlinger? Når på barn der burde jeg gjøre det? Så det veldig mange lurer også på, det et veldig hyppig spørsmål som jeg får, hvor lang tid tar det før babyen din vokser opp? Og det jeg har vunnet ut at det tar sånn cirka 24 timer. Og da vil du også da få et tegn sånn som det her. Som du ser der nå, så har da babyen min en kake over seg, en sånn blå kake. Så da må du da trykke på den for å da bli eldre. Og da, i mitt tilfelle her nå, så blir da babyen min et småbarn. Og så tar det sånn cirka 24 timer etter det igjen, før småbarnet blir et barn. Og da dessverre ingen tenåringer i The Sims Mobile. Så etter barn så blir den da voksen. Og det du da må tenke over at du kan, i mitt tilfelle her nå, så kan jeg da kun ha to simmer. Jeg kan velge å låse opp flere, men da må jeg bruke simcash. Og det, jeg virkelig ikke interessert i å bruke penger på sånne spill. Det sånn generelt, jeg bruker ikke penger på sånne freemium-spill. Så jeg blir da og bare da prøve å grinde simcash for å da få det gratis, sånn at jeg da kan eventuelt låse det opp senere. Og etter hvert som du gjør forskjellige hendelser, så vil da simmen din bli eldre. Hver eneste gang du får varsel om at du har fått et nytt personlighetstrekk, så vil det da si at simmen din har hatt bursdag. Så det egentlig veldig greit da å tenke over det, at simmen din kan bli gammel, men du må ikke pensjonere simmen din. I prinsippet så kan simmen din leve for alltid hvis du vil det, men hvis du vil ha flere ting å gjøre i spillet, så vil jeg da anbefale deg likevel da å eldre opp simmene. Og da i det tilfellet her da å pensjonere dem, sånn at du da kan få nye generasjoner som kommer inn. Så i mitt spill nå så jeg da på andre generasjon, og som du da ser foran Våga der, så ser du da My Sims Self og hennes ekte mann, som da har blitt eldre, og som nå står da og passer på babyen min, mens min simdatter og hennes forlovede, det faktisk, på jobb. Du må ikke ha barnevakt, det bare jeg som har laget meg en story om at det derfor de der. Så når da simmen din da blir eldre, så vil de da flytte ut av husstanden din. Men du vil da fremdeles ha det med på familieportrettet ditt. Men alt i alt så synes jeg at det et morsomt spill, som jeg har sagt flere ganger nå. Og jeg vil absolutt anbefale det. Så det noe mer du lurer på om The Sims Mobile, så legg gjerne igjen et spørsmål under her. Eller så det bare å sende meg en melding på da enten Facebook, Twitter, Snapchat eller hvor enn du finner meg. Discord jeg jo på også. Så det bare å spørre hvis det noe mer du lurer på. Og jeg svarer gjerne på spørsmål om det, for jeg synes det et veldig morsomt spill, og jeg elsker å hjelpe dere. Men da vil jeg uansett få takke meg den gangen her, og så håper jeg at du også liker The Sims Mobile. Legg gjerne en kommentar under på hvorfor du liker det, hvorfor du ikke eventuelt liker det, for det kan være noe du ikke liker det i det hele tatt. Men jeg vil gjerne høre fra deg, så legg gjerne igjen en kommentar under her på det også. Men da vil jeg uansett få takke meg, og så ses vi snart igjen. Ha det bra!